og velkommen. Hei dere. En liten oppdatering fra isolasjon og karantenesituasjonen min. Jeg har vært 17 dager i full isolasjon, pluss 4 dager i karantene. Men det går nå mot en slutt. Så i morgen skal jeg få lov å dra i stallen igjen. Endelig. Og jeg gleder meg. Så da har jeg vært borte faktisk i 22 dager. Jeg har aldri vært borte så lenge fra hestene mine noen gang. Så ja, det ord kan jeg ikke beskrive hvor mye jeg gleder meg faktisk. Men det blir litt, jeg må være veldig forsiktig da når jeg kommer tilbake, fordi selv om jeg er symptomfri i luftveiene, så har ikke hjertet mitt vært sånn kjempehappy med at kroppen har vært syk. Så jeg har slitt veldig med forstyrrelser i hjerterytme og liksom flimmer og ubehag og press og sånne ting i brystet. Så legene var ikke sånn kjempehappy med det, så jeg må ta det litt med ro. Ikke noen hard trening eller ikke noen belastninger. Så håper vi at det vil stabilisere seg selv etter hvert som jeg liksom kommer litt i tokt ned og sånn, men gjør det ikke det, så har jeg løpende dialog med sykehus. Så ja, vi følger opp. Snakket med dem på telefon her senest for 2 dager siden. Så ja, det er under observasjon i hvert fall. Men selv om ikke det blir hardtreninger og full rulle, så skal jeg i hvert fall få gjøre litt småting og kose med hestene mine, og ja, det skal bli skikkelig deilig. Det er liksom helt merkelig, men jeg tror jeg aldri har gledet meg så fælt å dra i stallen noen gang som det jeg gjør nå. Jeg har ikke vært i stallen på 22 dager, og det har faktisk aldri skjedd. Det lengste jeg har vært borte fra stallen noen gang hele mitt liv er 15 dager. Og det er mange år siden. Så jeg kjenner jeg helt sånn, ja, skjelver liksom. Å, det skal bli så godt å se hestene mine igjen. Herregud. Hei, Daisy! Hei! Og Diva! Hei, jenter! Hei! Hei, dere! Hei! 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 Hei, Daisy! Ja! Hei! Åh, som jeg har savnet dere! Ja.
jeg ble syk, så hadde Daisy et hovent bakbein. Hun var ikke halt eller hadde tegn til at hun hadde vondt. Og hevelsen har gått ned mye, og veterinæren har sett på det. Så jeg var veldig spent på å se hvordan hun oppførte seg nå. Og her i galoppen så ser vi jo at hun har problemer. Hun er ikke komfortabel med å galoppere venstre galopp og høyre bakbein. Hun blir sur og sparker og bytter i stedet. Gjør alt hun kan for å unngå den venstre galoppen. Så her er jeg redd for at det er et eller annet som plager henne. For sånn var hun ikke før jeg ble syk. Hun er jo ikke noe sånn slående halt, men det er liksom småting som jeg fanger opp når jeg longerer, som ser at hun trår ikke så godt i overganger, og det her med galoppen, da, at det er veldig forskjell på side til side, og hun pleier ikke å favorisere den ene galoppen. Åh, ja, det var veldig deilig, Daisy! Åh, så fin, da! Det er jo fint for meg å få litt å pusse på når vi kommer opp, mener jeg. Så Daisy har da vært veldig hoven egentlig hele beinet, men nå sitter det liksom igjen noe akkurat på innsiden her. Jeg har vært veterinær og sett på det, som tror at det er underhudsbetennelse. Men nå har hun hatt det såpass lenge. Og når hun gjør det hun gjør nå i galoppen, så begynner jeg å bli litt i tvil.